Der kommer fisk. Rett slipa. Nummer tre for dagen. Klokka er rundt 12 nå, så plaska veldig mye i overflata. Det har vært ganske mye aktivitet. Jeg ser sikkert 30 vak, som er ørret. Går og jager. Kommer måka etterpå, så tar noen småfisk. Det er noen. Jeg vil tro det av dagens største. Det ganske nære. Den går... Den går ganske langt ned også. Ja, det ser sånn ut. Det kan jo være en grei fisk. Tatt på briggen, siden det var så mye overflatt aktivitet. Nå går jeg høyt inn den, og så har vi satt på litt blått, oransjt og... Ja, det var lilla det du var på her. Ja. Stemmer det? Skal jeg håpe for deg? Ja, kanskje. Nå kommer jeg på hvor bilen er. Skal se om jeg får satt kameraet. Hvor dette er. Vi kan få med... Han er jo her på siden. Han er faktisk helt blank. Den er klimatisk, det er. Prøv jeg. Bra, jeg hadde mye krem. Skal du ha den? Fin! Ja, ja. Skal du ha bare... Ta en liten... Liten titt på med kamera. Fin fisk, fin wobbler. Ja. Fett tynne klipp, ser det ut sånn. Eller? Ja, det ser jeg sånn ut. Ja, den klipp. Da det i hvert fall greit nok å slå det her. Det er det. Da jeg akkurat fornøyd. Nå fikk Erik akkurat den der, som vi fortsatt ikke har fått tatt ut av hoven. Så fikk jeg igjen, ganske, eller en liten en da, på den wobbleren der. Som også slo til bra i mai i år, og så nå. Har vi antageligvis en grei tellefisk til? Igjen. Han kjennes ut som en tellefisk. Det er noen tre på rappen. Ja, det gode ting er tre. Fjerde følger alltid med. Femte kommer etterpå. Sjette kommer så. Og det skal vi sørge for at skjer. Tømme mjøsa. Nei. Nå har vi jo forstått... Ja, nei, vi har jo sett 40 fisk oppe rundt. Ja, det har vært veldig aktivitet. Fjølgreier. Den liker du å bruke. Det er jo ikke jeg. Jo. Det er knar. Det er litt fett rød. Ja, det er litt feit da, men det er fiske med hovedet der. Den har en fiske hoved. Ja, det er ikke noe å bruke. Det er ikke nære. Litt mer slurete brems. Det er først vi trenger hoven da. Så... Ja. Du, jeg slutter å filme, så vi får gjort noe her. Sjekk på den magen der. Tjukk. Fy faen. Flere hadde jo fått å være tjukke som den. Et hardt på. Deilig. Nummer 7. Ja. Der er det oble. Blå. Brikken. Jeg tipper den. Brikken kiloen er 45. Ja, brikken kiloen er 1-1 eller 1-2 denne, tror jeg. Mulig. Gå videre. Ses igjen når det har vært i punning. Det her så blir det neste år. Svømmerne går i bak. Det er farlig. Så er det å få ut stenger igjen.